Hjertelig velkommen til det som Sverres håndhjørne. I dag så skal vi snakke om en pott som har brakt mye glede og begeistring på både sosiale medier og ikke minst på den YouTube-chatten vår. Men jeg har fått med hovedpersonen selv. Men aller først, la oss ta en titt til hånden til Kayan Mokri på nest siste dag på TV-bordet. Fra Mokri i forrige hånd. Mokri med 6 millioner og Yngve som er minst har 4. Salmin 6,6, det som de som er nedre delen her. Ja, de må jobbe. Det gjelder også for de som har tilsvarende stakkstørrelser på det andre bordet. De kan ikke sitte og vente og vente og vente og håpe at noen andre blir slått ut nå. Prøve å i hvert fall vedlikeholde stakken, helst bygge selvfølgelig, men i hvert fall prøve å få tatt ned blinder og ante en gang per runde. Da vil de vedlikeholde stakken. Og det vil gi dem bedre muligheter og større sjanse for at de før eller senere våkner opp noe som de kan få det på med. Mokri her, han åpner til 525.000. Mokri er ikke redd for å sette stacken sin i arbeid, det er helt åpenbart. Nei, og det 10-8 her, det er ikke håndstyrken der fra knappen mot blindene for å stjele dette her. Vali 8-6. Og se her! Vi har jo vært inne på det før at Vali kan bli litt for personlig i noen av pottene. Så han syner med 8-6 og vil spille ut av posisjon mot Kayan Mokri. Og dette her hater jo de andre hvis de hadde sett hva Vali gjør dette her med. For det er jo nesten som å gi gavepakker til Mokri. Så fem tenker Vali da tenkte bare bløffe Mokri av et eller annet. Men han kan jo ikke vite at Mokri gjorde dette med 10-8. Nå er jo Vali i veldig dårlig shape uansett. Så på floppen S, konge 4 S, var i alle dager. Har han en slu plan her, Vali? Han rett og slett spiller ut Mokri. Og Mokri byr 350.000, var det jeg stusset litt over. Legger på da millionen brikke. Og Vali floater ute av posisjon med 8-6 på konge 4 S-floppen. Det lukter jo en plan. Ja, det gjør det. Men det er jo en plan som veldig ofte ikke fungerer. Kommer det et S til på turn, og så checker Vali. Vi ser om Mokri velger å checke bak. Og da kan jo det gjøre han, og da kan jo Vali, eller da skal Vali nå gjennomføre den planen. Hvis ikke, så er dette altså dobbeltparet bord også da. Hvis Vali ikke fyrer nå, så vil dette bare være ekstremt løst passivt, og det vil være fryktelig dårlig. Det må vi ha lov til å si på dette stadiet når det 10 spillere igjen i main event. Dobbeltparet bord kan nok ødelegge en del planer her, for det er ikke så troverdig lenger. Se her. Her fullfører han planen, byr 900.000. Og Mokri kan ikke syne. Jeg vet ikke om du hører det hjemme, han sier jeg har 10 høy. Det kan være jeg syner deg med 10 høy. Ja, han syner med 10 høy! Og for et syn! Det er jo det sykeste synet vi, ok, i hvert fall topp tre som vi har sett i NM-historien. Han finner synet der. Jeg hadde tenkt til å si det, at Kayan Mokri er jo på mange måter en legende allerede, men det her er et legendarisk syn. Men det er som jeg sa, det dobbeltparabordet der gjør at troverdigheten til Vali, den går jo egentlig rett på skogen. Og dette her hater jo de andre. De hater at han gir Kayan Mokri enda mer ammunisjon. Oi, oi, jeg helt målløs. Vi må nesten starte med det enkleste her, Kayan. Det er ganske deilig å syne med 10 høy og det står. Ja, det føles jo alltid godt når det rett, men det føles jo at man ser enten veldig smart ut eller veldig dum ut. Det er jo litt sånn situasjon, men jeg satt og ble tenkende, altså jeg satt jo og så denne sammen med en del andre her, og merker at jeg vet meg å merke her at det er veldig gøy å se sånne syn.
men det ikke absurd å gjøre det synet ditt. Det ganske godt fundamentert. Det ikke bare en gamble. Du har en ganske bra tanke bak det. Ja, altså hvis du ser på hånden sånn isolert sett, da, så jo, har han jo veldig mye 4-5, 5-6, 4-7, eller hva den der bunnparet var da. Og så har han jo 5-3 og dårlige fløsjedrag, og jeg unblocker jo alle de. Jeg har jo ingen hjerter i hånda mi og ingenting. Og jeg tror ikke han gjør det med dame eller knektøy, så det ser jo ganske absurd ut. Men hvis man tenker litt over det og kommer frem til det fundamentale da, at han har veldig mange lave kort fra Big Blind der. Så, og mange av de høye kortene, drar han jo bare inn all in pre også, ikke sant? Så da, du kan jo egentlig bare sette et fundament, og han har veldig mange lave kort. La oss gå tilbake bare fra starten, så kan vi bare bygge opp tankeprosessen hele veien her, så det synes jeg ganske gøy. Altså, vi starter jo med et oppspill og syn, og ja. Før det kommer da floppen S-konge 4. Ja. Og her er det du som går ut og byr en et lite bud på floppen. Ja, altså poenget her det at jeg har veldig mange gode hender, og han har jo egentlig ikke det. Fordi jeg har jo 20 bigs før hånda, og da, det veldig mange av de S og sånn som går inn i ansiktet mitt da. Så jeg tenker at jeg lurer til å bare by alle hendene jeg har her, for en liten pris, og så må han jo kaste ganske mye selv om. Men nå valgte han jo å syne med 8-6 da, som litt sånn frisk, men han hadde jo moves, og det funket jo ofte, og, så det sikkert derfor da, men jeg hadde jo litt det i baktanken at han synte litt flere, og da det flere bluffs da. Så da gjør det at synet mitt må synes flere ganger. Samtidig så det også veldig mange par på hånda som kunne tenke seg å syne det budet der også. Ja, selvfølgelig. Han har jo sikkert noe, men han skal jo egentlig gå all, i teorien da. Så skal han jo gå all in med noen lave, alle de lave parne også. Så, men han har jo veldig mange gutshots, og 5-3 og 4-3 og sånne ting, ikke sant? Så alle de må jo bluffe. Du vinner jo alle med 4 høy. Og... Så nei, det lønte seg å syne der, ja. Og så kommer da etter hvert kongen på turn, eller er det S på turn vel? S på turn, hvor da check-check gir jo egentlig ganske mye info det også. Ja, altså jeg ser jo ikke veldig sterk ut, sånn som jeg sier det, så better jeg jo alle hendene mine. Så jeg ser jo samtidig også svak ut, så da gir han mer insentiv til å bløffe, ikke sant? Og da kommer til slutt kongen i bånd. Sørge for at det blir SS konge konge 4. Det vi, alle par vil nå være døde, eventuelt firrer vil ikke bety noe som helst. Det når vi sier i starten her at han ikke byr dame og knekt, kan du ikke bare forklare hvorfor? Nei, altså fordi når jeg, som jeg sier da, så byr jeg jo alle hendene mine, og da vil jeg jo ha veldig mange hender som damehøy taper mot. Og så da damehøy har nok showdown, knekthøy vil jeg også si, har nok showdown til å bare sjekke ned. Så da tenker jeg det, altså enten er, altså 10 høy blir da en bluffcatcher, og da, og jeg tror kanskje ikke han bluffer 10 høy en gang. Så da er det liksom sånn, enten er han veldig god, eller så er han veldig dårlig. Og det er en ganske interessant tanke akkurat det, for at veldig mange litt ferskere pokerspillere er jo ikke helt på den tanken at de ser kanskje på hånda si ganske isolert, de ser ikke på sin egen håndstyrke versus hva motstander faktisk kan ha i gitte situasjoner. Og det er jo gjerne den der at det, hvis man skal ut og bløffe, så er det jo fryktelig dumt å gå ut og bløffe mot en hånd som allerede er sterk i så mange tilfeller når du sjekker, og dame i dette tilfellet her er jo en kruttsterk hånd slik som hånda har vært spilt. Absolutt, og det er det da. Altså, vi spiller jo egentlig med, det er noe som heter range da, vi har veldig svake ranges i de her spots. Altså, jeg har jo sterkere enn han, men isolert sett når han value better så er det veldig polarisert. Enten har han veldig god hånd, eller ikke en så god hånd, og da er det sånn, hvis han blir lavt nok da, så må jeg nok syne 10 høy, veldig ofte. Det viser du at du må. Ja, absolutt. men det interessant du sier det, sier polarisert. Altså enten så har han alt, eller så har han ingenting. Og har han ingenting, så står den tieren nesten 10 av 10 ganger.